Thank you.
Thank you.
Alexander Aalborg. Vi skal møte der her. Der er Stockholm og står høytingen først. Ja, Borg på du bort. Hvor har Borg stått med 360 fra Ønbo? 32 poeng av Anne Seid. Stående av siden står 362. Borg er Hobek fra Larvik. Det er 47 poeng i sin liten rød Volvo. Vi har med hans idéer. 364 lag. Nett i fra Nass Motorsport. Men det er Nordre Vestfold. Det er 39 poeng i sin egen. Thank you.
Nej, han spelar match här nu. En gång går vi ut och jättebra. Daniel Grönvård. Bra. En, två, tre. Det är brott! Fy fan! Ja. Nej, Då blir det mot ur igen.